Vi skal nå legge på sperrer med kantbjelker ved bruk av constraints. Da begynner vi med å trykke F4 for å få opp Drawing Model Pair-menyen og velge tak 1. Jeg trenger en referansetegning å bruke. Det må jeg passe på alltid er referansetegningen til de veggene taket skal ligge oppå. For taket vil sette seg i samme høyde til de veggene jeg setter constrainten på. Så, jeg går på Reference Drawing, Quick Load Drawing Model Pair, og siden jeg kun har vegger i første etasje her, så velger jeg første etasjevegger. Jeg skal sette på taket i en to gang. Jeg setter først på strukturen, kun strukturen, og så legger jeg opp på et ekstra tak, som vil være taksteinene mine. Jeg vil da få et finere tak på tegningene mine, med tanke på utstikk og alt dette her. Jeg går på roof-menyen og velger gable, som betyr saltak. Nå kommer det opp et lite hjelpevindu, som viser rekkefølgen. Jeg må trykke punkten inn, og merke også at de står vinkelrett på hverandre. Så jeg må passe på å låse musepekeren. Når jeg skal bruke constraints for å legge ut taket, så hjelper det meg en del. Det eneste jeg passer på nå er å legge taket litt ut forbi, av samme grunn som vi hadde med gulvet vårt, at jeg må kunne treffe linjene som skal knytte sammen. Hvis jeg legger taket akkurat oppå utsidebindingsverk, så vet jeg ikke hvilke linjer jeg treffer når jeg skal sette på constrainten. Så jeg trykker første punkt inn på innsidebindingsverk og litt ut forbi. Låser musepekeren i Y-retning med I på tastaturet. Drar den ned motsatt. Merk at nå er det, jeg har satt inn punkt 1, du ser det grønne krysset, og jeg skal sette inn punkt 2, som ligger rett over punkt 1. Drar den litt ut forbi, trykker med venstre museknapp, låser i X-retning med U på tastaturet, og beveger musepekeren mot andre siden, litt inn forbi bindingsverket. Trykker på venstre museknapp. I dialogen som kommer opp er det forskjellige måter å sette inn tak på. Du kan bruke den rafters til alle typer tak, så vi bare lærer oss å bruke den. Der ligger forskjellige maler allerede inne i prosjektet her. Da kan jeg sette musepekeren i Z-feltet og bruke musehjulet til å bla gjennom de, eventuelt bruke fanen på siden her for å bla gjennom. Der finner jeg kantbjelke. Nå har jeg vært inne i dialogen her tidligere, så han har allerede valgt 8-toms tak. Hvis jeg trenger å bytte det, så trykker jeg på Select. Og så finner jeg under tak og undertak her, så er det forskjellige tykkelser på strukturene. Da kan jeg trykke på 198 og trykke OK, og så velger han det på ny. Jeg kan endre gradene mine. Jeg skal bytte den til 32 grader hvis han ikke står på det. Og merk at du vil gjerne beholde den A-en som står for angle. Grunnen at den står der er at jeg da beholder den tallet 32 i stedet for å gjøre det om til radianer når jeg trykker OK. Fascia height setter jeg i 0, der får jeg et helt rett loddkutt. Jeg skal stille inn den, men jeg vet ikke høyden enda, så jeg bare lar den stå på 0 foreløpig. Hvis du har sett den andre videoen om å legge på taket, så betyr ingenting av det som jeg skrev inn der noe nå. Det eneste som betyr noe for meg, det er opplegget her. Altså den setter seat cut. Det er den eneste som jeg må bry meg om. Hvis det ikke står 98 her nå, så skriver du inn 98. Det er altså hele veggen skal brukes som opplegg. Jeg trykker OK. Taket er nå lagt ut, så jeg kan trykke Escape for å komme meg ut av sette inn takfunksjonen. Da skal jeg begynne med å låse hver av disse takplatene på en vegg, så vil da avgjøre høyden på taket. Jeg velger distance constraint. Det er kun distance constraint som kan styre høyden på tak. Trykker jeg på den. Jeg velger utside bindingsverk på den ene siden, og taket som linje nummer 2. Jeg legger bare ut constrainten et eller annet sted. Nå må jeg merke at jeg skulle ha kantbjelke, så utstikket på strukturen min skal være 0. Jeg skal ha 0 utstikk på strukturen min. Og igjen må jeg bare nevne at det er
veggen i referansetegningen som jeg kobler på nå, så bestemmer høyden. Så hadde du hatt vegger i andre etasje, så ville du hente referansetegningen fra andre etasje inn. Så må jeg huske at jeg skal krysse av for controls eve height. Det er det som gjør at denne constrainten styrer høyden. Og trykker OK. Så må jeg gjøre det samme på andre siden. Velge utside, eller kanten på taket, og utside bindingsverk. Det har ingenting å si rekkefølgen du trykker disse to i. Setter den inn. Setter den i null. Og velger å huke av controls eve height. Trykker OK. Hvis du glemmer å huke av for controls eve height, så vil du se at taket gjerne ikke hamner i rett høyde. Da kan du dobbeltklikke på distance-constrainten. Da ser du at du har tilgang til å skru på controls eve height hvis du har glemt det. Du kan også merke constrainten, høyreklikk og properties. Da skal jeg bruke coincidence på gavl-siden. For der er det linjer som skal stå inn til hverandre. Takplaten skal stå på linje med hverandre, og på linje med innside gavl. Da utvider jeg constraint-menyen, velger coincidence. Da velger jeg først å knytte gavlen på takplatene sammen. Gjør det på begge sider fort. Jeg tar nå og velger en av takplatene mine, som første strek, og velger innside bindingsverk på gavlveggen. Gjør det samme på andre side. Kanten på taket og innside gavlvegg. Så trykker jeg Escape for å komme meg ut av constraint-funksjonen. Hvis jeg nå går til 3D, så ser jeg at taket har plassert seg i rett høyde. Hvis jeg zoomer litt inn på hjørnet her, så kan jeg holde musepekeren på flaten til toppen av veggen her, og trykke W på tastaturet. Da skjuler jeg flaten på 3D-modellen der musepekeren peker. Da kan jeg se gjennom her og se at det er et fullt loddkutt. Jeg vil gjerne stoppe det på toppvegg. Dette er et kommamål som jeg ikke vet, så jeg velger heller å bruke et måleverktøy for å få den avstanden, så jeg bare kan kopiere og lime inn i egenskapene for taket. Da har vi et måleverktøy oppe på Toolstrip, Verify Distance. Du kan også trykke Shift-V for å få tilgang til det. Jeg velger den. Så velger jeg et punkt på toppen av taket. Toppen av gesimsen på taket, og et punkt på toppen av veggen. Så det jeg er ute etter nå, det er den Z-retningen. Det vil jo være den blå aksen du ser her. Jeg kan rett og slett bare merke tallet der, og høyreklikk Copy, eventuelt Ctrl-C på tastaturet for Copy. Trykker bare OK. Zoomer meg ut, velger begge takplatene med å holde Ctrl inne, og trykker på de. Høyreklikk, og Edit Slope, eventuelt Edit Slope oppe på ribbon-menyen. Jeg kan nå i Fascia Height, så er stuehøyden, bare lime inn med Ctrl-V, eventuelt høyreklikk, paste eller lime inn, den høyden jeg kopierte. Trykker OK. Så jeg zoomer meg inn igjen nå, så ser du at stuen her er helt riktig. Jeg er ikke helt ferdig, jeg skal også ha et tak utenpå, med takstein, så det ser fint ut. Men jeg er også avhengig av en flate, en begrensende takflate, så jeg kan trimme veggene mine opp på. Hvis veggen ikke blir brutt av en takflate, så vil den bli trimmet til det uendelige. Jeg kan vise et eksempel her, hvor jeg trimmer veggen til takflate, så ikke begrenser hele veggen. Da ser du at den går opp i det uendelige. Jeg trenger ikke å legge ut taket på nytt, slik vi gjorde i sted. Jeg kan bruke kontroll til å merke begge takplaten her. Høyreklikk, copy. Så velger jeg et referansepunkt et eller annet sted. Låser musepekeren i Z-retning med O på tastaturet. Og nå ser du at det er lett for musepekeren min å snappe til et eller annet bak her. Jeg kan skru av musepekersnapp med å holde alt inne. Da ser du at det roer seg litt på skjermen her. For han visste ikke helt hva han skulle snappe til. Så nå holder jeg alt inne, og
Da vil han alltid sette inn objektet der jeg ser det i modellen. Så hvis jeg trykker på venstre museknapp nå, så setter han tak i den akkurat der jeg så det var. Da kan jeg trykke Escape for å komme ut av copy-funksjonen. Jeg går med en gang og bytter takflaten her. Da merker jeg begge. Høyreklikk, Properties. Jeg går på tak, yttertak og røde panner. Jeg legger merke til tallet på framen som står her, for det blir en avstand jeg må ha imellom de to framene, siden de har begge referansepunkt i topp. Så derfor må jeg ta takflaten med panner 36 mm ifra strukturtakflaten min. Trykker OK. Jeg merker kun den ene flaten. Høyreklikk, og så er det en funksjon som heter Connect Parallel. Da velger jeg den, så ser jeg nede i statusfeltet Connect, Select Fixed Area and Press Confirm. Altså velg laget som står fast, og trykk Confirm. Velger laget, så trykker jeg V på tastaturet, som betyr OK, Confirm, Verify, og så videre. Her passer jeg på at her står det sikkert 0 for de fleste. Her skriver jeg inn avstanden, negativ avstand, vekk fra takplaten, som står fast. OK. Gjør det samme på andre siden. Nå husker han avstanden jeg hadde skrevet inn, så jeg kan bare trykke OK. Så ønsker jeg å dra den tynne takplaten min bare litt ut forbi. Da ser du at han har kopiert koblingen. Den coincidensen fra når jeg kopierte det, har han klart å beholde. Når du kopierer objekter som har constraints på seg, så vil han i stor grad beholde de hvis han finner de samme koblingene. Men du ser han hadde ikke kopiert med seg distance-constrainten som styrte takplaten. For det går ikke an å gjøre når jeg har koblet det på den måten vi nettopp viste. Jeg går til 2D, og vil nå sette en distance-constraint på takutstikket mitt. Velger den ytterkant bindingsverk, og en av kantene. Sett inn constrainten og skriv inn 300. Nå kan jeg sette inn en distance-constraint på andre siden også. Eventuelt så kan jeg bruke equal distance. Så lik avstand mellom to par. Så hvis jeg velger første paret som utvendig bindingsverk og kanten av taket, velger andre paret som utvendig bindingsverk og kanten av taket på motsatt side, så ser du at den flytter seg. Og hvis jeg endrer distance-constrainten her nå, så ser du at den følger med på begge sider. Jeg vil også ha en distance-constraint for det lange takutstikket. Så igjen, jeg velger linje ytterkant bindingsverk og kanten av taket, 600. Merk at nå skal jeg ikke velge Ctrl-Save Height, for dette taket, det utvendige taket her, eller det øverste taket, det styres av strukturtaket mitt. Så jeg trykker bare OK. Så kan jeg enten bruke distance constraint nå, eller equal distance, som jeg viste med gavelutstikket. Jeg velger å bruke equal distance, så jeg trykker escape, finner equal distance, velger første paret, velger andre paret. Og merk at jeg prøver å trykke på linjer og ikke punkter i den grad det er mulig å gjøre det. Kan jeg trykke escape for å komme meg ut av equal distance. Så jeg nå bruker F2 for å komme meg til 3D. Så ser jeg at taket har lagt seg riktig. Det eneste som gjenstår er å merke begge takflatene med kontroll. Holde kontroll inne. Og så trykker Expand for å ekspandere alle lag. Takk for at du fulgte med. Ønsker du mer info, kan du bruke hjelp i programmet ved å trykke F1, eventuelt ta kontakt med Vertex Support.